70 skiløper til en ny dag med det koreanske bilmerket Hyundai. I går hilste vi på den minste i familien. I dag skal vi hilse på de to største. Dette er en Hyundai Sonata, flaggskipet i Hyundai-familien. En elegant og romslig bil i samme klasse som Volvo 850 og Peugeot 605. Det er ikke bare plassen som gjør Sonata til den perfekte familiebil. Prisen er også i høyeste grad familievennlig. Fortsatt under 200 000 for den rimeligste utgaven. Og skulle ikke plassen i Sonata strekke til, ja, da anbefaler vi trygt Hyundai H100. H100 er opprinnelig en varebil, men her i landet er den like mye brukt til transport av mennesker og dyr for den saks skyld. H100 er den femte mest solgte varebilen i Norge, men den selges også som kombinert bil eller minibuss med 10 eller 11 seter. Og prisen, den starter på 115 900 kroner pluss moms. Kanskje ikke så rart at denne bilen er blitt en suksess. Du kan få kjøpt Hyundai H100 med bensin- eller dieselmotor. Det var det vi rakk i denne omgang. Men skru på i morgen også, og så skal vi servere deg en av kommende års store bilnyheter. I mellomtiden, fortsatt god jul.